Ja, i den forrige leksjonen så, så vi på hvordan vi kan finne vekstfarten til en lineær funksjon ved å finne stigningstallet til den rette linja. I den leksjonen her så skal vi se hvordan vi kan finne vekstfarten til et bestemt punkt på en andregradsfunksjon. Da må vi tegne inn en hjelpelinje, eller det som kalles for en tangent, i det punktet vi skal undersøke. Jeg skal vise et eksempel her. Og eksempelet er at vi ser den blå grafen her. Det er et eksempel på at vi kaster en stein opp i lufta. Og grafen her viser hvor høyt steinen er over bakken etter en viss tid. Og vår oppgave nå, det er å finne vekstfarten, eller det vil si altså hvor stor fart steinen har, etter 1 sekund og etter 3,5 sekund. Dere kan se av grafen her at jeg har tegnet inn to hjelpelinjer nå. Vi kan ta for oss punktet farten etter 1 sekund først. Sekunder står jo langs x-aksen her. Og 1 sekund finner vi her. Så etter 1 sekund så skal vi finne farten i det punktet som er avmerket på grafen her. Da tar vi linjalen og legger inntil punktet og trekker en linje som akkurat toucher grafen i det punktet. Så lager vi en rett strek, sånn som jeg har gjort her. På samme måte. Da har vi tatt punktet etter 3,5 sekunder. Da har vi merket punktet på grafen. Og så legger vi linjalen inntil punktet og trekker en linje som akkurat så vidt kommer borti grafen akkurat i det punktet. Da kan vi gå fram på samme måte som vi gjorde før. Da finner vi farten til steinen i de to punktene her. Ved å finne stigningstallet til den rette linja her. For 1 sekund, og den rette linja her for 3,5 sekund. Da skal jeg finne fram et nytt bilde her, som viser hvordan vi kan gå fram da. Her har vi fortsatt de to tangentene, eller de to rette linjene og punktene, men nå har jeg lagt på to trekanter i tillegg her, sånn som vi gjorde forrige gang når vi jobbet med lineær vekst. Det vi gjør er at vi tar da utgangspunkt i den rette linja vi har laget. Så velger vi oss to punkter på linja, har jeg gjort der og der. Og så finner vi lengden på de to sidene i trekanten her. Og lengden på den siden her, på y-siden om vi skal kalle det, er 15. Og lengden på x-siden er 1. Og da husker dere kanskje at når vi skal finne vekstfarten da, så tar vi y-sida og deler på x-sida i denne trekanten vi lager oss. Da kan vi si at vekstfarten etter 1 sekund, etter å ha kastet steinen og ventet 1 sekund, så er vekstfarten 15 delt på 1, 15 meter per sekund. Så akkurat i det punktet her, så har steinen en fart på 15 meter per sekund. På samme måte har jeg gått fram med det andre punktet her etter 3,5 sekund. Da har jeg laget meg en trekant med sider som jeg har målt opp. Da må vi passe på at det er den rette linja her som vi skal jobbe med. Her ser dere at den y-sida her var 15, og x-sida i det tilfellet her ble 1,5. Og da går vi frem på samme måte for å finne vekstfarten. Vekstfarten etter 3,5 sekund, den blir da 15 delt på 1,5, som er 10. Og så ser dere også at i det siste svaret her, så har jeg satt på et negativt fortegn foran regnestykket. Minus 10 meter per sekund. Og det er for å indikere at i det punktet her, så er faller steinen nedover. Akkurat sånn som vi ser av den blå grafen, at grafen går nedover her.
Og da markerer vi det med et negativt fortegn på vekstfarten. I det tilfellet her så den praktiske tolkningen av vekstfarten, det hastigheten på steinen i det punktet som vi har valgt oss. Så når dere skal gjøre det her på egen hånd, så kan dere jobbe på, med papir og blyant. Så kan dere tegne grafen på arket først. Og så blir dere da bedt om å finne vekstfarten i et bestemt punkt på den grafen, og da gjør dere sånn som jeg har gjort her, legger linjalen inntil det punktet og trekker en linje, enten en som går oppover, der hvor grafen stiger, eller en som går nedover, der hvor grafen synker. Og så må vi huske på negativt fortegn der hvor grafen synker, når vi har funnet vekstfarten. Da ønsker jeg dere lykke til med vekstfart.